Han sjuka jettan som snodde bjargaje svev lunch nästa morgonen. God morgon. God morgon, Mumi. Hur ser hon da? Hon ser nekk fruskare ut nu. Hon svever en. Men feberen minkav. Hon vill låta ni vara frusk om hon bara släpper att sova. Hur lever hon, Mumi, mamma? Väl bättre än jag är. Medicin inte om och hever hållt fast feberen hon. Hese plånstren jag vill hätta vid min egna lapp och bära för det tojna till tålagramma mun. La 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 la. Pompa bilum. God morgon, Mumi, pappa. God morgon, det var tullja foton. Är Mumi kommen upp? Ja. Ikke tøyla ikke oi, men hvordan har vi kjent han da? Hon är väl bättre för i det, så du ska inte vara bänken snotte. Det hjälper ikke. Fyrverkeri? Ja, og det var sannelig flott. Vi hadde hørt boltene i flere nætter, men vi visste ikke hva det var. Så Momrikur og Moi og jeg for øvende av strandene gjerskveldet, og så vi det. Jeg vakna altså, og jeg var brak og noen. Det var en ogløymande sjån, men gengren var rævelig. Men I halte korsen at det løy at ingen annar vil se nekka fyrverkeri. Jeg vil til hilti at det sås. Det må være altså lengt bortere. Det er ikke lengt om man har strandna, og fyrverkeri sast lenka lein, det veit det. Ja, men hvor sås da ikke hiane? Ja, det var just det som vi spurte om. Hvem må da være for barstro i helt og for kjølter? Helt dere på kjølter? Ja, og helt med bakken til nåttene. Ja, så langt skal du eisen kjøy kjølter. Og I natt at jeg må komme vittikon. Hver? Om en natt fronten av kjøvante, og få kløttene til barstrøye. Jeg har ikke hatt stunder å ta seg Momrik om hva vi skulle gjøre enn. Ta seg så vi med? Ja. Hør nå, jeg halte et eneste årsøk til å brenne fyrverkeri av mer enn natt. Tann er vi kommande ikke vil være sattor. Til selvsagt. Og om man nå har valgt ikke å være sattor, så skulle vi kanskje lære at ikke fri. I Asmar går for å mann. At du og man pur et samadlor? Nei, det er jo ikke med vi, ja. Det kan ikke gå. Om du ikke tør å være ensamadler. Det er ikke det som er mine. Jeg helt bare at du vil bytte hvor det er og så. Orsaka at jeg avrekker, men kunne ikke oppgå tikkere per opp. Jeg skift sjekan av pannen til jetten. Jeg har ikke stunder nå. Jo, det kan jeg. Tog med to til. Har du finnet solstikk eller kvæt? Det var at alt er som bjerga henne, så best må være at jeg gjør det da. Minns nu til å vinta sjekan vel. Ja. Men hva feila snotta? Han er bare 12 år igjen, hun er venner av vera.
Tar nu råfa luttla. Nå, man er likt du fant til det. Ja. Hvor du? Ha? Er du noe klart med? Heter jeg? Det var jeg som bjerget der, George. Hvordan ta? Det er ikke du klart med om man har alt strøye. Det harmer meg, men... Du sier at du kommer hitta himmelen. Og så svimmer du bare. Himmelen? Ja, men, og du, minnes du ikke han? Jeg har ilt og høtt noen. Det er ikke bensin, du dørst ikke. Nå skal jeg råpa Mumi, mamma. Er det mamma din? Nei, hun er mamma Mumi-trøttle. Hette Mumi-huset. Mummihuset? Hei, hun er væken. Hæ? Har du sagt noe? Ikke særlig. Hun minnes ikke mer. Hvad siger du? Og så var det jeg som bærer med høyer og alt. Ha, er det vel jeg så latt å glemme meg? Hæ? Nei, du sannelig ikke så lett å glemme. Hvordan eitur hos nåt da? Oi, jeg glemte å spyrja. Det er jeg jettene merka. Nej, hon är bara vakna. Det var godt. Vi må helt för upp till henne. Ja. Likt du bæra luttla mun. Ja, men nu er jeg helt ved til passar. Det var deiligt. Er du Mumi, mamma? Ja, det er jeg. Hvordan visste du det? Han som værer Janne Tåsøymen av Mumi, mamma, og til Lujtjes, den er rettar mamma. Du må snodde. Det var han som kom i blomstren nun. Som det var fitt av honom. Hvordan øyde du søta mun? Årsak i øyde nanna. Du måste være øyelig sveng så langt som du vil sove. Ja, det er jøsne. Nu skal jeg være til sopan til du. Det var deiligt. Og kanst du ikke øysen gjøre snott og en ombering for at det var så folkelig med jo noen? Jeg halte satt å si at han helt at du har mist minne. Å nei. Men nu du er så vel fyr i halvtid at jeg ødel vil slippe hitta det. Nei, kom inn ødel såmål. Hun sitter oppe i sønnsjen og er som fiskeren. Det var godt at du vakna, vi var så bensjen om det. Takk for alt såmål. Og særlig snodde. Jeg så hørm om at det var så folkelig møte om en bjergingamanne. Bjergingamanne? Å, det var ikke. Du kan stette om jeg atter. Så ofta du vil. Du er så tollet i snodde. Välkommen i Mumihuset. Er Mumipappa, heter soner okkara Mumitrøttle, og her ser øyta snorskatittan og lytla mui. Er hun alt dette, Dikkon? Jo, himmelen hever øysene veri her, men talas du enn i fasta svøvne. Himmelen, ja, han må i tåsa vi så kjøtt som tilber. Ja, hugse her er onkel Mischilling. Himmelen held fast vi at han ikke kjente det. Gjørte han det? Så hever dronkren tjammar ikke fortalt honom om i enn. Dronkeren tjadder? Ja, kjeikeren tjammar, han så fittor. Det er han av Eva. Nå, men jeg ives ikke at han hever hitt himmelen ofta og tutt. Tal jo a sera løye. Ja, himmelen er viner, men han hever ikke nevnt nekran som er trolovar. Det er helt visst. Men jeg fikk brev fra honom, og han skriver at han var her og i Mumidellen. Nu, hva er det unge mævren om I laiv med å spyrja? Ja, pappa må lære han at gjøre fyrverkeri. Fyrverkeri? Har du ikke sett til det her i Mumidellen?
Jo, bøttene så onkra som la her utfyrir og brände raketter sørste natt. Det må være han. Så var det bare som helt han arbeid vi får virka roi. Mumi, Mumrikur! hei, hvor har du brått jeg sånn skån? Gatan om fyrverkeri er løst. Kom vi, kom. Jo så, men hvordan? Kom nu bara vi, så skal jeg si at det er alt av venom. Ja, men hver færre vet? Vi skulle over til himmelen. Kom nu. Ja, ja. Dette smakkar. Det var godt. Bæg i sopanen og heile varven gjør det til gamlen oppskriften til om og mine. Det er så fikt venne. Vil du ha møyra? Nei, takk. Godt. Og nu halte jeg at du skal kvila til atrøyna løt. Bøttene kommer over kjøtt vid trøntjen og tja der. Alle er så fikt venne. Nu, søta mun. Nu. Hvor heldur han fyrverkeri i Loyniligu? Det tog at han vil gjøre pappa nanne offernan. Papen heldur ikke dronjen til nanne doa særlig vel at gjøre fyrverkeri, skyldig du. Jo så, Ja. så ber han hem hjelpa seg til å ta i skilmen. Ja, og nu er papen sjukur, og ungen er som doa gjøre rettelig Johan søker fyrverkeri. Så var det tog Nanna kom. Ja, og hun var utlikk for jeg var røyna få papan fruskan. Det var sannelig happy at hun datt om med, ha? Hei, vad bor jag med bil? Hur du heller ikke brev til min idé på spirre? Nei, Helt visst! ja, Det ligger ganske nyast i taskene. jeg har jo sagt nei. Ja, men det kunne være disse fastångstene. Kan ikke slippe så tja? Jeg måste djevast. Slapp så ikke hit etter gjør. Jo! Og ta fanns du ikke minns med rett. Ja, men det var i kjør. Kanskje du ikke kom i det? Jeg djevist. Men jeg kan så regne på at her arbeider skilja post. Men så måste du ikke plega prøvene fra deg så leis. Nå, fanns du så naga? Jeg har ikke glemt det eneste brev i 25 år. Jeg vet, men dette brevet har bare så utrolig større en tøytning. Det er ganske fra en ungar dame. Du er himmel. Her er brevet til deg. Og jeg var en fredpryseste fra en gruppe tansk og fæler. Hva sier du stedet på en av veien? Åh! Du skal bare komme her og ilse den ærlige postbæra. Ja, la meg så tja. Dette er, ja, og så løs, og så skriver jeg hevelen i en fonde. Oi, ja, ja, nei, hvor er hette, hurra, så var det det som er helt. Til dere, venner, til dere. Ja, takk for det. Men hva er det så? Jeg har funnet en nytt planteslag. Så? Ja, og nu skriver de fra botaniska fällan och säger att de hejer rätt. Himmelonis och Himmelani. Hei, Ja. varst du om himmelen er inne? Ja, om man ikke sveimar borsan, jåsar en skudje. Ja, jag hejer rätt. Det är bara så. Ja. Är det till kommer ni som är ett lock på en? Hæ? Som det är fitt av det kom. Kjenner du den himmelen som skjøter raketter? Ha? Hur som menar du? Det kan ganska vara. Gentan har kommet til Mumidalen at hittan. Så kanst du ikke si at om du varsk hvor han er?
Menar du att den gentan som är så i jar var gentan, Sara? Ja, Ja, og da vakna I morgen, sier hun alt. Det var sannliga gott att de fick greja tog. Han är nere i hällen och gör störst Johan söker förverkar och i lejot. og du har ikke sagt for okkom. Satta sig upp han med lova så torst att de inte skulle se det för nökron. Vi så verkligen fyrverkeri i Jørskvalden. Så man kött för att vara livor. Vi atla okkurna for åmana Sion at jenta hans kommen og vi altså sleppa. Det måste äntligen göra. Han blir över överfejn och så jag gent natter. Vi han som har vi telt skunta okkom, ha? Hej, på jag bil. Ha? Jo, de kunde fortälja honom att det är nu allmänt godkänt att jag har funnit ett nytt orkidéslä. Ja, men himmel! Hatta kalli tujende! Til lukku hjemme. Ja, tack för det. Ja, kanske har vi också levererat löjt i Sindreren. Ja, sjålvante. Halta det den är där inne? Vi kunne røyna råpa hallo! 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 Jag har inte känner er. Vi får inna vita. Tår du ikke? Jo, men jag vågar säga att hon har hittat dronken tjåne. Nå, kom nu. Hallo! Hallo, hallo! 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 Erst du dronker til Nanna? Ja, men hvordan kjenner til namnet? Hun er her inne. Takk. Amen. Oj, är det du? Nå, men jag må helt färra. Hur ska du skunda där så? Jo, vi alla mera vet om jag inte kunde finna en nya plant och träd. Så gör det med kanske till höjerslim. I mig spittla tojna borstor. Du är himmel. Vi hade du att lakarna halta en lilla varsel för där. Det var fett att det kom. Er du meg bare nå, Nanne? Jeg må også vikenga, nå skiljer jeg av pappen måtte vite han på seg om satt fyrverkeri. Skill med en himmel du så vel, og han er lars med alt han doer. Fyrverkeri er ikke bare en vavster av liten og nekk om brætje. Det må også være en høylt. Nu är du pappa gläver. Ja, jeg halte min sann også at det nesten never øttenast. Jeg rønte sin radio nåt, og det blir ikke høyt av loj. Ja, det var ösni onkur som sa det. Ha? Og så gjør det av at det kjøtt skulle fære heimat. Men ikke for en drongrun til Nanno har gjort flott fyrverkeri til vøslene til himmelen. Kære viner, vi sauna hetta fagra sommarkvöld i hesum väkra Mumidali okkara er fagna ein stórum vísindamannen. Vi eier nøyfinnare i dalen og til himmelen. Han er funnet en nødja orkidé som skal øyta himmelensis eller himmeliformis etter honom. Men jeg husker helter okkara gittne plantefrøying og sjálf må fortelja sindu meir om nødja plantena. Ja, men jeg skal røyna å løysa hese orkidéene må jeg helter byrja vid blomstrenon. Ja. Ja, men det kan färdigt till just så lös blomster ser det ut. Skål. Varslan etnaist sera vel, og til hilt og til lekt ut i møtemåttene.